Etter artefaktklassen her, pisser. Third World, Brookham, og så Jema. Ikke. Ok. Men. Breakfast stopp at next available flight master. Ja. Der da. Men det gjør han ikke. Nei da. All I need is a wolf at my side and a fellow warrior at my back. Motherfucker, jeg kan, jeg må på dos og dyrke, så kollen kvitter. Ja, jeg gjør det. Yes. Nei, men det var nice det her, Jonart. Ja. Vi snakkes senere, vet du. Det gjør du. Kan eventuelt game litt i morgen, da. Yes. Ja. Yeah. Yes. Vi høres. Det gjør du. Ha bra. Oh.